Velkommen til dette foredraget om astrologi og kjærlighet. Jeg heter Giuliano Sorza, er opprinnelig fra Italia. Jeg har bodd i Norge siden 94, så det er 16 år nå. Og så har jeg kalt dette for astrologi og kjærlighet. Hvordan vi kan tiltrekke riktig partner med hjelp av astrologi. Så ut fra fødselshoroskopet så kan jeg se på hvilke energier som er blokkert eller er uutviklet i fødselshoroskopet, slik at jeg gir veiledning hvordan man kan utvikle dem eller løse eventuelle blokkeringer. Dette gjelder alt i livet, altså fra helse til jobb og kjærlighet. Så dette er sånn generelt da. Og det er det forholdet som spiller seg ofte i barn-foreldre-relasjonen. Hvor foreldren bestemmer, det er den som setter grenser og bestemmer alt. Og barna skal liksom tilpasse seg. Det finnes også barn som kompenserer, som kjemper imot foreldrene selvfølgelig, vi vet. Men det er vanskeligere for et barn å hevde egne rettigheter da, når det gjelder liksom å gjøre ting eller å ikke gjøre ting i det hele tatt. Eller for å komme med et annet bilde, altså den snille barnet og den slemme barnet. Det snille barnet, den såkalte snille barnet, møter alltid den slemme. Det er en sånn magnet, det er en sånn skikkelig tiltrekning. Det er, ikke sant? Så begge er blokkerte, men det som skjer ofte i vårt samfunn, man straffer den slemme barnet, og på en måte beskytter det, liksom, roser det, liksom, retter oppmerksomheten mot den snille. Og da har man ikke skjønt noe av det. Så det er ikke noe med det er ikke sånn at man skal ikke straffe den som har liksom gjort noe galt, men samtidig så må man forstå hvilken dynamikk som er inne i bildet. Ellers kommer man aldri ut av den der, hva skal man gjøre med de som på en måte kompenserer i samfunnet og så videre.